Han er til å gå inn. Det er noen som distraherer litt her i intervjusonen. Nora Heggheim, gratulerer med seier og en god sesong og førsteplass i avdelingen. Tusen takk. Du skårte et helt nydelig mål i dag. Altså, ja. Det var helt... At det var så digg å se på. Ja, det var deilig å gjøre det selv. Er det et av de beste målene du noen gang har skårt? Ja, det vil jeg si. Ja. Som regel har jeg bare mål på dødball, corner. Så, nei, å skyte fra langt hold, og at å bare se at den blir limt inn i siden, det var, nei, det var en deilig følelse. Ja, det tror jeg på. Det var som sagt helt rått å se på. Nå sier Hanna at dere skal ta og feire litt grann i dag, og så er det jo en kamp som gjenstår. Ja. Men hva tenker dere nå fram mot kvalikken? Er det, altså, har dere rukket å tenke noe på det i det hele tatt? Nei, det er bare kamp for kamp vi tenker på. Så nå vet vi jo at vi er sikre, og det er jo selvfølgelig en trygghet å ha, men først og fremst er det stål som gjelder nå neste søndag. Mm. Så kvalik det tar vi når det kommer. Mm. Ja, og Hanne sier dere skal feire. Hvordan skal dere feire, vet du det? Hva skjer nå etterpå? Vi skal dra den helt ut, rett og slett. Ja. Neida. Nei, men nei, etter en så bra sesong og uten tap, det må jo selvfølgelig feires. Så nei, vi får jo se da hvordan det går. Vi vet jo ikke alltid hvor vi ender. Men nei, det blir bra, jeg glemmer meg. Ja, og nå, jeg vet at du sier ta kamp for kamp, men jeg tenker jo litt mot kvaliken allerede, ja. Og du har vært med på en litt sånn sur kvalik i 2019, der det røyk på målforskjell. Ja. Kan du si, betrygge oss litt, skal vi klare å unngå dette her, det som skjedde i 2019, at det skjer i 2021? Ja, nei, altså selvfølgelig, nå har vi jo fått med oss litt erfaring fra den forrige kvaliken, så nå vet vi jo at, vi vet jo først og fremst at det blir veldig tøft. Men vi vet at målforskjell kan ha en, altså at det kan være veldig avgjørende for oss, så vi må bare stå på og bøtte inn masse mål, for nå er det, altså, det er jo nesten vinn eller forsvinn for vår del, så vi må, nei, vi vet det blir tøft, men du ser hvordan vi står på i dag i viktige kamper, så jeg er ikke bekymret. Jeg tror vi kommer til å ta det bra. Det gjør dere absolutt. Lars, noe du vil legge til før Nora får gå i garderoben? Kos dere. Tusen takk.